Er det Anna ute nå? Ja! Hva vil jeg ha dere to sammen her da? Espen! Ja. Hopp ut i sammen! Nå må vi passe dere, så kommer det en søle på alle! Bra, Magnus! Dere, Magnus, var en grei feiring. Dette er bra, vet du! Magnus! Takk for det, takk for det! Det var shocking! Jeg ble kastet. Det var kjøkkenet. Det er godt mulig det her. Ja, det er folk som har ledet meg under hele oppholdet, så jeg er ikke vant til å måtte gå noen sted selv. Hva venter nå, Magnus? Hæ? Hva venter nå? Nå kommer jeg plutselig på at... Hei, thank you. Nå kommer jeg plutselig på at jeg har vært litt forkjølet de siste dagene, så... Det var dumt! Skål!